at jeg er sånn helsefrik, altså, men legen rådet meg til å trene ryggen. Da er det én ting som gjelder. Zumba. Er det litt sånn capoeira-aktig, eller? Du kan få en gratis prøvetime hvis du vil. Gratis? Ja, da snakker vi. Hei, alle sammen. Jeg heter Arthur, og sammen skal vi danse og trene med Zumba. Er dere klar? Ja! Så ruller vi med oss denne delen. Jeg tror det var feil jeg skulle på Zumba, ja. Jeg har vært på Zumba nå. Fikk inntrykk at det var mer kampsport, ja. Hæ? Kommer det kampsport? Ja, det er gøy! Bra! Velkommen, hoi! Hei, hoi! Velkommen, hoi! Hoi, hoi! Åtte! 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 Å